Så er det bare å følge med, for nå skal det handle om koronaregler igjen. Regjeringen innfører nå felles nasjonale regler om ventekarantene. Fra mandag av skal alle som bor sammen med noen som er i smittekarantene, også selv være i karantene. Frem til nå er det kommunene som har bestemt hvordan dette skal gjøres. Ventekarantene, det går ut på at hvis en du bor med er i smittekarantene, altså vært i nærkontakt med en som har fått påvist korona, da skal du også, siden du bor med denne personen, være i ventekarantene frem til den du bor med har fått en negativ test.